folkemusikk og dansmiljøet er veldig inkluderende, og du kommer liksom i kontakt med folk. Det er veldig mye mer enn bare dans. Vi danser jo sammen alle sammen, og blir veldig godt kjent med hverandre. Det gjør jo at vi blir en veldig sammensatt gruppe. Når jeg var liten så hadde jeg lyst til å drive med breaking. Og så kom Bygda Danser etter videregående, da jeg begynte der. Hadde Hallingkurs. Det lignet jo mye da, ikke sant? Det var mange av de like elementer, og så var de veldig flinke til å lære bort. Veldig glad for Bygda Danser, altså. Det har formet livet mitt veldig mye. Det å ha laget en forestilling, det har vært veldig gøy på en måte. Og vi fikk sjansen til å jobbe med veldig mange profesjonelle folk. Som jeg tror aldri hadde hatt muligheten til å få gjort det hvis ikke vi var med i Egdedans. Det å lære seg å danse, det å også bruke kroppen med musikk, å bevege seg sammen som en gruppe og i par, det er noe jeg synes alle burde få oppleve.